Det var en gang, ja slik begynner alle eventyr, og derfor også eventyr om Holmenkollbanen, som i disse dager feiret sitt 50-årsjubileum. Denne banen er, kan en godt si, Oslos kjæreste transportmiddel. Det er jo denne banen som har åpnet Nordmarka for oss. Det var en levende interesse for denne forstadsbanen. Allerede 16. mars 1898 kunne den første trikken gå fra Majorstua til Slendal. Det var ikke nettopp luksusvogner de kjørte med den gangen, men det gjorde nytte for seg, og publikum hadde heller ikke så store krav til komfort som de har nå. Slendal var imidlertid bare en stasjon på veien til Holmenkollen, eller det vi nå kaller Besserud, og hit opp kom den første vognen allerede noen måneder senere, den 31. mai 1898. Så vognene små og beskjedene ut, var sportsdraktene til gjengjeld av et ganske annet format enn vi nå er vant til.